Hallo. Hallo alle sammen. Hjertelig, hjertelig velkommen til seminar her på Luftfartsmuseet. Finn Ola Helleberg heter jeg, jeg sjef i HV-14. Det jeg skulle hatt nå var vel en sånn en å trykke på, skulle jeg ikke det? Der ja, så bra. Når jeg sier velkommen, så er det på vegne av noen. De som arrangerer det her seminaret, det er distriktsrådet i HV-14. Og distriktsrådet i HV-14, det er alle de organisasjonene som dere ser på venstre side. Det er altså det frivillige skyttevesen, KS, LO, Landsrådet for norske barne- og ungdomsorganisasjoner, Norges Bondelag, Norges Fiskarlag, NHO, Idrettsforbundet, Norske Kvinners Sanitetsforening, Studentorganisasjonen og Totalforsvarsforum, sammen med HV-14. Så det her er ikke et militært arrangement, det er et totalforsvarsarrangement. Og i tillegg så er vi så heldige at vi har med oss prosjekt Utsyn og Nord Universitet og Luftfartsmuseet som arrangører. Og når vi har dette distriktsrådet, så henger det sammen med at Heimevernet og distriktsrådet har sitt utgangspunkt i 2. verdenskrig. Aldri mer 9. april. Så Heimevernet og distriktsrådet er tufta på Milorg og Sivorg. Og tanken er jo å ha en forankring i befolkningen og i lokalmiljøet for det Heimevernet gjør. Sånn var det under krigen. Det fortsatte man med ved etablering av Heimevernet og rådstrukturen i 1946, og sånn har vi det i dag. Ja, det er mange som har bidratt. Jeg er enig med deg. Den tanken om totalforsvaret som ble lagt til grunn etter krigen, den er jo basert på det at vi er så få her i landet at vi kan ikke ha en egen hær og et eget politi og andre. Vi må alle sammen bidra for at vi skal kunne forsvare våre verdier og landet vårt. Og det her er jo aktualisert igjen nå med Ukraina-krigen, hvor vi ser at hele samfunnet må faktisk mobiliseres for å kunne forsvare seg. Jeg tenkte jeg skulle si 2 år også før jeg slipper til de som skal innlede her, om Heimevernet per i dag. For det er jo heimevernssettinga vi holder på her nå. Og det her er kjøkkenbordsversjonen på Heimevernets oppgave. Sagt på en enkel måte så kan vi vel si det sånn at hvis det blir krig i landet, så er det Hæren, Sjøforsvaret, Luftforsvaret og de profesjonaliserte styrkene som sammen med allierte skal stå for selve hovedslossingen. Mens Heimevernets oppgave som territoriell styrke er jo å sørge for og legge til rette for at de som skal slåss kan slåss, og ikke minst at sivilforsvaret fungerer. Ikke sivilforsvaret, men sivilsamfunnet, unnskyld. Så på et enkelt vis så skal vi også være herrer i eget hus, og det er det Heimevernet sammen med sine samarbeidspartnere skal sørge for. Og måten det gjøres på, og Heimevernets oppgave per i dag, det er jo noe som heter territorielle operasjoner. Og helt enkelt forklart så kan vi si det som så at det handler om å holde øye med hva som skjer i samfunnet rundt oss, altså ha en situasjonsforståelse. Det handler om å bevokte viktig infrastruktur og viktige ting i samfunnet. Det handler om å bekjempe eventuelt fiendtlige elementer som måtte være der og true oss. Og så handler det om å samvirke med politi og andre statsforvaltere med flere for at vi skal få det her til å gå rundt. Det vi gjør i våre dager, domdagen i tillegg, er jo at vi sørger for at vi er klar når det kreves. Vi utdanner soldater hele tiden, slik at vi er i stand til å hjelpe politiet eller trå til med å støtte seg sivilsamfunnet i kveld og i morgen, hvis det skulle kreves. Når vi nå arrangerer seminar sammen med våre samarbeidspartnere her i kveld, så er jo det fordi at vi igjen står i en situasjon hvor viktigheten av totalforsvaret blir tydelig. Og vi har lyst til å prøve å sette søkelyset på viktigheten av totalforsvaret. Og i forlengelsen av det, nødvendigheten av at vi forbereder oss før noe skjer. Og ikke minst så er det slik at vi tror vi trenger å få ut et budskap til hver enkelt borger om at dette betyr noe for den enkelte.
og så hjelpe til med å finne ut av hva kan det bety, hva kan jeg gjøre. Og vi er også ute etter å stille spørsmål om hvorvidt vi er villige som samfunn og individer til faktisk å betale den prisen som skal til, for at vi skal være i stand til å handle når det kreves. Jeg har lyst til å gå videre med programmet, og det er en glede for meg å presentere dagens moderator eller ordstyrer, Malin Stensønes, som er generalsekretær i Norske Kvinners Sanitetsforening. Og det, folkens, det er Norges største kvinneorganisasjon med 43 000 medlemmer, fordelt på 550 lokallag land rundt, og de fleste grupperne med egne beredskapsgrupper. 357 såkalte omsorgsberedskapsgrupper etablert i avtale med 150 kommuner. Så det er en formidabel organisasjon, Sanitetskvinner, som igjen er en del av rådstrukturen, som igjen gjør at vi samarbeider med dem i Heimevernet. Så Malin, vær så god. Tusen takk for gode ord. Det er altså, om dere var i tvil, så er det altså Sanitetskvinnene som er overalt alltid. Hjertelig velkommen hit til denne debatten, hvor vi både skal debattere eller snakke om hva er forsvarsvilje. Det er for øvrig veldig fascinerende å se en forsamling med forsvarsfolk. Alarmen uler og ingen foretrekker en mine. Det ville bare skjedd her, ja. Vi skal diskutere norsk forsvarsvilje, og er vi villige til å betale prisen for et forsvar som kan forsvare landet når vi trenger det. Hjertelig velkommen til dere som følger på stream. Vi kommer til å ha en seanse her nå innledningsvis, hvor alle de som skal delta i debatten kommer opp på scenen og skal si noen ord. Så tar vi en pause, og så vil det være en paneldebatt etterpå. Det er jo noen underliggende temaer altså knyttet til det vi nå skal diskutere. Det handler om hva er de største truslene vi står overfor, hvordan møter vi de truslene, og hva kan hver enkelt av oss gjøre. For dette er en totalforsvarssamling, og da har vi fokus på hva er det hver enkelt av oss, hva er det vi kan gjøre sammen for å skape den motstandskraft vi trenger nasjonalt. Og da til å starte, så han som skal på scenen først, han har 16 år bak seg på Stortinget. Han har møterett i Høyesterett. Han er en av landets lengst sittende justisministre. Og han var også justisminister da terroren traff Norge, traff partiet hans, traff ungdommen på brutalt vis. Og han er en av de som har stått i nasjonal krisehåndtering. Nå er han statsforvalter i Innlandet, og har de siste året godt og vel ledet forsvarskommisjonen. Ta godt imot Knut Storberget. Tusen takk. Veldig fint å være her igjen, sammen med Torbjørn Mongo og andre. Det er ikke så lenge siden Forsvarskommisjonen var her. Og nå skal jeg bruke bare noen få minutter på å snakke litt om det arbeidet som vi er i ferd med å ferdigstille. Tenk, vi er den fjerde kommisjonen som Norge har nedsatt på forsvarsfeltet, altså som forsvarskommisjon, siden 2. verdenskrig. Slik at dette er jo ikke noe enhver regjering har gjort ved hvert regjeringsskifte. Dette har man valgt å gjøre når vi ser særlig de sikkerhetspolitiske rammeforutsetningene endrer seg. Og i denne kommisjonen så sitter jo hele det partipolitiske floraen i Norge. Alle som er representert på Stortinget og som er over sperregrensa. Akademikere, folk fra næringsliv, folk fra forsvaret selvfølgelig. Og ikke minst fra forvaltning og politi og andre
viktige etater som kan gi innspill knyttet til hvordan vi skal utvikle forsvaret. Ikke nødvendigvis med neste års statsbudsjett for øye, men I et 10-20 års perspektiv. Så dere kan jo bare gjøre den øvelsen når dere kommer hjem I dag, og tenke som sagt, hvordan ville jeg beskrevet norsk sikkerhetspolitisk utfordring om 20 år? Plus legg på det på alderen deres, og så tenk sånn at du håper elever, og så tenk, hvordan situasjonen da? Og det vi alle vel egentlig kan enes om at det beheftet med meget stor usikkerhet. Og vi vet at de sikkerhetspolitiske rammeforutsetningene har endret seg betydelig. Og jeg må jo nå prøve å holde meg, for på onsdag så skal vi legge frem rapporten vår. Og det da jeg har lyst til å gjøre litt reklame for den dagen, klokka 9, Marmorhallen, forsvarsministeren tar imot. Følg med da. Vær med I det offentlige ordskiftet etterpå. Fordi at det som vi snakker om her, nemlig spørsmålet om forsvarsvilje, som stod godt beskrevet I hvert fall I programmet, det vi helt, og jeg har bare tatt med det bildet der, for det representerer på mange måter uttrykk, og det noen av dere som har sett det før I dag, men det representerer et uttrykk, I hvert fall fra min datter, og et spørsmål som ble reist, like etter at invasjonen I Ukraina fant sted. Og som på mange måter gir jo et dystert signal om hva ungdom går og tenker på, og hva slags verden vi faktisk lever I, og hva slags type alvor som faktisk omgir oss. Noen ganger får jeg den følelsen av at alvoret først og fremst siger inn I de yngre generasjoner, kanskje mer enn det de gjør, hos beslutningstagere, hos oss som har vært med I Tralten lenge. Så dette jo et uttrykk for alvor, men samtidig så parerer jo raskt overfor henne, hun student, og sier at du, jeg skjønner, du har vilje til å forsvare deg selv, men hvor viljen til å forsvare andre? Og hva viljen til å virkelig måtte gå I krigen hvis det var behov for det? Og det har vi undret over I kommisjonen. Hva kan vi gjøre for noen slags grep I Norge for å bygge mer forsvarsvilje? For Harald, du har jo vært sjef for hele forsvaret. Du vet bedre enn noen at vi vil aldri klare å opparbeide forsvarsevne hvis vi ikke har vilje. Vi kan investere I all verdens kapasiteter. Vi kan utvikle all verdens teknologi. Vi kan kjøre på I statsbudsjettet. Vi kan for den saks skyld også ansette veldig mye personell og få inn veldig mye god kompetanse. Men vi kommer ingen vei I en så akutt situasjon som en krig eller I konflikt som ligger like oppunder og som truer statssikkerheten vår, hvis vi ikke klarer å etablere vilje og forståelse. Og derfor håper jeg når vi legger frem at det er et arbeid som også kan bidra til at folk deltar I debatt, leser, skriver, tyr til det offentlige ordskiftet, for det trenger Norge. Vi opplever jo nå, når vi har reist ute, at den offentlige oppmerksomheten rundt en sikkerhetspolitisk situasjon som alvorlig, synes å være langt mer akutt og framtredende og iakttatt I andre land enn vårt eget. Og det jo en utfordring. Slik at vi snakker jo ikke bare om vilje hos en 23-åring da, som stadig ble hengt ut I foredrag av faren sin, men vi snakker også om vilje hos beslutningstagerne. Om det finnes politisk forsvarsvilje. Og det jo det jeg spent på. Fordi at det helt åpenbart at hvis vi skal kunne klare å møte den sikkerhetspolitiske utfordringen I et 10-20 års perspektiv, så vi nødt for å gå inn I det arbeidet på en helt annen måte. Og da meler jeg ikke bare min egen kake, eller de som sitter I uniform her, sin kake, at dette bare et forsvarspolitisk anliggende. Hold på å si, nesten snarere tvert imot. Det handler om å bygge samfunn, og bygge beredskap på bred front. Slik at når min kommisjon, da, min kommisjon høres jo veldig demokratisk ut, men, og Harald sin kommisjon, fra den ene generalen til den andre, så det jo sånn at disse to kommisjonene danner jo to, I hvert fall puslespillsbrikker, I forhold til hvordan vi skal bygge total beredskap. Og Harald kom jo en måned etter, med sin kommisjonsrapport
Slik at jeg håper at vi kan bruke det som et godt grunnlag for et ordskifte som bidrar til å skape mer forsvarsvilje. Nå hører dere, jeg jo ferdig med å snakke meg veldig rundt hva det vi egentlig kommer til i denne rapporten, og det må vi vente med til onsdag, og der har jeg vært veldig striks da. Men jeg har bare lyst til å si, jeg mener at vi har et godt stykke arbeid igjen for å kunne særlig motivere de yngre menneskene i Norge til beredskapsarbeid og til forsvarsinnsats. Det 85% av norsk ungdom som, i ungdomskullene nå som aldri kommer i noen tilknytning til forsvaret, liksom, utover å være på en måte indrullert. Så at veldig få av ungdomskullene våre kommer i berøring med forsvaret. Jeg mener vi taper mye forsvarsvilje bare ved det. Og det ville vært en stor fordel om man kunne fått opplegg, som jeg har også lansert for mine døtre, at vi kunne erstatte russetida med et beredskapskurs, men det falt ikke i helt god jord. Men i hvert fall i mye større grad fokusere nettopp på de sikkerhetspolitiske utfordringene og hva som egentlig vil kreves av oss. Ikke bare på individnivå og hvor mange jodtabletter du egentlig bør skaffe deg, men hva slags innsats det vil kreve av oss alle hvis man kommer i en slik situasjon. Og til slutt, Malin, og nå jeg flink med å holde meg innenfor tida, det jo at vi lever jo i en verden og et samfunn som et av verdens rikeste. Den politiske viljen vil jo alltid måtte styres av hva slags for eksempel rammeforutsetninger vi har i økonomien vår. Og vi skriver ganske tydelig at Norge i dag jo av de mest pengesterke nasjoner som finnes. Men vi ligger altså nesten på bunn hvis man måler per BNP av hva vi bruker på forsvar og beredskap. Derfor så mener jeg også at den rapporten som kommer, og de rapportene som kommer, jo ikke en beskrivelse av håpløshet. For oss i Norge så det en beskrivelse av store muligheter. Og sånn sett så ville det jo kanskje om 10-20 år være en stor unnlatelsesynd og ikke bruke den store muligheten man har til å bygge mer trygghet for samfunnet vårt. Så jeg inviterer alle til å være med og delta i det ordskiftet. Takk skal du ha. Bli stående. Ja. Rett og slett fordi du må forlate oss. Du har en annen avtale, så da kommer jeg til å stille deg noen spørsmål. Jeg skal et sted hvor jeg slipper å lekke. Ja. Da bures inne. Har du lyst til å ta med 200 av dine nærmeste venner? Kanskje dit? Ja. Nei? Nei? Dette jo, Harald, du skal på scenen etterpå, og det jo litt gøy, for dere har jo byttet felt på et vis. Generalen har tatt over Totalberedskapskommisjonen, og du som justisminister, eller tidligere justisminister, har da tatt over forsvarsfeltet. Hva den største verdien, tenker du, med det skiftet? Jeg synes det har vært en veldig stor verdi, uten å skryte opp Harald og meg som personer. Men ærlig talt, altså det mener både justissektoren og den sivile delen av beredskapsapparatet vårt og forsvaret, de trenger å bli sett på med litt sånn friske øyne. Det har man bare godt av. Slik at jeg ville betakke meg vel for å ta Harald sin jobb. Det så mye konservatisme i de strukturerne vi har satt til å se på, som ikke parat til å møte den sikkerhetspolitiske utfordringen vi står overfor. Vi vil se på militær side, så vil vi i løpet av 10-20-30 år se at det militære og det sivile skillet i forhold til virkemiddelbruk etter hvert kommer til å bli visket mer og mer ut. Det vil fordre en helt annen organisatorisk tilnærming til hvordan man organiserer hele beredskapen. Vi vil også se, når det gjelder, hvis man går inn i forsvaret og ser på hvordan det organisert, så vil man være helt avhengig av, hvis man skal ha betydelige økninger, for eksempel i budsjettene, og få en helt annen type styring og ledelse enn det vi ser i dag. Ikke til forkleinelse for de som styrer og leder, men vi nødt til å ha en annen struktur rundt det. Hvis du i dag skal rehabilitere en fregatt, så det vel 19 forskjellige strukturer i forsvaret som med på den jobben. Vi nødt for å tørre å knuse noen egg, og det en av grunnene til at det blir økonomisk overskridelse på over 50% og 4 års forsinkelse for de fregattene. Vi nødt for å ha et blikk på dette, som i hvert fall tør å stille noen spørsmål om hvordan vi har organisert dette. Og det derfor jeg har sagt litt på fleip da, men at denne forsvarskommisjonen kommer også til å lytte, vi kommer til å lytte på flere enn pensjonerte generaler.
ikke til fortjeneste for deg, Harald. Men jeg, så jeg mener at det veldig sunt, men det vil kreve ekstremt mye. Jeg opplevde som statsråd at noen ganger så var det enklere å bevilge mye penger til en struktur enn å endre den. Og jeg ser det som statsforvalter. Alle skriker om og behovet for samordning, bare man ikke skal bli samordnet selv. Så det er, jeg mener det en fordel. I oppfølging av det, hva var det som, jeg tipper at du gjennom alle dine år i regjerings, eller rundt regjeringsbordet, tenkte at dette, her var du godt på innsida. Hva overrasket deg mest av det arbeidet du har vært igjennom nå? Ja, jeg er forholdsvis overrasket over at nivået på den operative evnen er såpass lavt. Det har overrasket meg. Jeg har lest fragmenter og sett puslespillsbrikker i media og rapporter og sånn, men når vi legger det sammen, så hadde jeg nok forventet at en beredskapsorganisasjon som Forsvaret faktisk kunne yte mer operativ evne enn det vi faktisk ser i dag. Jeg må bare si det. Det er brutalt, men det så en veldig viktig del av vårt arbeid er faktisk å se på hva må til for å få dette til, de kapasiteter vi i dag har, til faktisk å virke, før du begynner å tenke å bygge. Og vi er helt avhengig av å bygge. Og så er jeg litt overrasket over også hvordan forsvarspolitikken som sånn har blitt til, og hva som former den. Og at for eksempel et prosentmål av bruttonasjonalprodukt får så sterk betydning. Og at man ikke heller er opptatt av hva er det som skal til for å få mer faktisk forsvarsevne og operativ evne i stedet for å nødvendigvis oppnå mål, økonomiske mål. Vi kan komme på 2%, det er ikke noe problem. Det er ikke sikkert vi får nødvendigvis så mye mer operativ evne, fordi vi ser at det er så mye av disse faktorene som henger sammen, så bestiller du en kapasitet og har ammunisjonsbestillingen til slutt om 7 år, så er det ikke nevneverdig operativt på en krigsskueplass inntil ammunisjonen har kommet på plass. Og det den tenkingen der som kanskje overrasket meg litt, at man har kanskje noe sånn abstrakt forhold til hva som ligger i avskrekking. Og nå er realiteten her, en sikkerhetspolitisk situasjon som er ganske annerledes, som tvinger oss inn i det, men virker det? Og det mener jeg, det spørsmålet må vi stille nå. Det er for sent å forberede seg på krig og konflikt når konflikten er her. Og som en oppfølging til det, så vil jo jeg tenke at når det er analysen, så kommer det en rekke forslag for å øke både operativ evne og slagkraft i kommisjonens anbefalinger. Deler av temaet her er jo finansiering. Hva tror du er sjansen for at denne regjeringen finansierer, eller er villig til å finansiere de forslagene dere legger frem? Jeg gleder jo meg til å levere denne rapporten til forsvarsministeren. Og da får jeg skal våkne meg vel for å liksom allerede nå avsi noen dom over deres fungering. Da er det et betydelig politisk ansvar når man får både denne rapporten, men også totalberedskapskommisjonsrapport. Men samtidig så, jeg er politisk optimist uansett hvem som sitter og styrer. Og jeg mener at Norge har den beste forutsetning, som jeg sa i sted, statsfinansielt. Vi har den beste forutsetning knyttet til de personer og den kompetansen vi faktisk har, selv om det begynner å slite på. Det gjør det. Vi har den beste forutsetning teknologisk, og vi har også den beste forutsetning når det gjelder politisk styresett. Vi har jo en tradisjon i Norge, tross alt, for å i stor grad legge empiri til grunn, og en nær tilknytning til akademia når vi tar våre beslutninger, og at det veldig overveid. Så jeg er optimist. Hvis ikke, så hadde jeg ikke orket å gått inn i dette arbeidet. Og vi har skrevet denne rapporten i realismens lys. Og ikke lagd oss en eller annen greie som noen av oss kan fly rundt i Dagsnytt 18 i nærmeste 20 år og si hva var det vi sa. Det er ikke grunnlaget for at vi skriver det. Så jeg er optimist. Hvor mye har dere snakket sammen? Harald har vært en veldig viktig støttespiller, i hvert fall for min del, jeg må bare si. Vi har hatt mye dialog. Men det har jo gått på beredskap, men det har også gått på det å drive kommisjon. For vi sitter altså med en gruppe mennesker på 16-17 stykker, og som vi gjerne skal få skudd sammen og bli enige, og som skal levere godt produkt. Så vi har snakket godt sammen, våre sekretariat har jobbet tett sammen, og vi har også hatt fellesmøter. Og jeg tror nok, Harald, vi må kunne si det at vi er rimelig korrelerte i forhold til hva slags utfordringsbilder vi ser,
og også en god del av virkemidlene, fordi at vi disse to kommisjonene må jo på en måte også finne denne, enten vi kaller det gråsone, du liker ikke det her all, men I hvert fall de uavklarte områdene for trusselbildet, det jo midt imellom disse to kommisjonene. Så vi må jo også identifisere det, og ha litt overlapp. Men jeg synes det har vært en veldig sånn spennende prosjekt, på en måte, en ting forholde seg til en krevende kommisjon, men det søren meg en til, som du skal forholde deg til, og det har vært ordentlig. Ja. Med fare for nå, jeg ser at du nå både stepper og liksom, så jeg ser deg, og vi skal slippe, skal slippe deg. Men helt avslutningsvis, hva mener du den største trusselen mot forsvarsvilje I Norge? Ja, det vanskelig å svare på. Altså, jeg mener jo, når det gjelder viljebegrepet, og hvis du går på person, så har jeg gjort mye betraktninger rundt det. Jeg tror kanskje at vi sier ofte at finansene våre, økonomien og ressurssituasjonen I Norge så god at vi kan nesten gjøre hva vi vil. Men samtidig det en sånn, jeg opplever noen ganger at det en sånn, både en politisk og en individuell hvilepute. At vi kan, liksom, med så mye oljepenger og rikdom vi har, så kan vi få litt sånn, vi får både økonomisk hollandsk syke med at vi skaper ingenting, vi bare bruker etter hvert. Men vi får også litt sånn politisk hollandsk syke, hvis du skjønner meg. Altså, det eneste svaret blitt at vi bevilger mer. Og så tror vi ferdig med det, liksom. Og vi ser jo et trusselbilde og en fremtid, og hvor Kina den store aktøren særlig, og ikke ha tunnelsyn på den situasjonen vi står I nå, men Russland også vil være der som en eller annen, I en eller annen format, som vil kreve at vi gjør mer enn å bevilge mer penger. Og det der jeg håper at den politiske hollandske syken ikke slår inn, at man tror at dette noe vi bare løser ved budsjettmessige grep. Husk på det. Min tids generasjon av politikere har egentlig aldri opplevd å gjøre annet enn å plusse på budsjetter. Og noen ganger så det godt å måtte gjøre det motsatte, for da må du kanskje tenke deg litt om, vi organisert rasjonelt? Og det tror jeg jeg føler ofte at det en av de store truslene mot den politiske viljen, men det smitter også over på den individuelle viljen, fordi at mennesker tror at vi kan bevilge oss ut av alt. Endres livskvaliteten min, så kan vi bare be regjeringen om å komme med en eller annen kompensasjonsordning. Det som skjer I forhold til strømsituasjonen et sånt eksempel. Men en krig rammer ikke bare forsvarsdepartementet og forsvaret og forsvarsledelsen. Den rammer kommuner og befolkning. Og man vil aldri kunne kompensere seg ut økonomisk av konsekvensen av en krigssituasjon eller en konfliktsituasjon. Og det der jeg føler at vi har litt etablert et sånt støtputesamfunn, som, og nå får jeg vann på mulla, men vi etablerer et støtputesamfunn som gjør sitt til at vi skal ha korrigert nesten hver endring av livet vårt. Og det klart at hvis vi driver på sånn lenge, så rammer jo det også viljen til virkelig å gå I krigen. Hvor den store, store, store anslaget mot din egen livskvalitet kan bli rammet. Så min tolkning noen ganger at liksom, noen ganger, vi har det godt I Norge, for å si det sånn. Og med det, tusen takk, Knut Storberget. Takk. Han skal det, altså. Ja. Ja. Ja, vi kommer til å åpne for spørsmål fra salen. Ja, han borte da. Har du lyst til å svare på stridsvogner? Nei, ikke det, men jeg kunne jo lyst til å peke på. Så det så enkelt I denne diskusjonen å bare begynne å peke på andre og gi andre karakteristikker, enten en forsvarssjef eller en stortingsrepresentant. Jeg tror at det gror det ingenting av. Vi nødt for å ha en samfunnsmessig dialog på dette området som reflekterer det alvoret vi står I. Og det håper jeg vi får til. Og det ganske trygg på at vi får til. Tusen takk. Vær så god. Ja. Tusen takk for at du kom. Vi ser. Åh,
jeg har... Kan ikke du bare gi meg det, Harald? Tusen takk. Da går vi videre, og Harald, du har jo nå nesten blitt presentert da. Fordi det neste som skal si noe her oppe fra, det Harald Sunde, som da det siste året har ledet Totalberedskapskommisjonen. Og dere skal legge frem litt senere, dere kommer om cirka en måned. Harald har altså bred operativ erfaring. Han har vært stasjonert her i denne byen to ganger. Han har vært norsk militær representant i NATO. Du har vært forsvarssjef, og nå leder du dette viktige arbeidet. Harald, ordet ditt. Mange takk for invitasjon, og takk skal du ha. Jeg har fått 5 minutter, så det ikke mye jeg klarer å si på de, så det jeg ikke sier på disse 5 minuttene får vi ta i spørsmålsrunden. Men mitt hovedbudskap, det helhetstenkning. For jeg likte veldig godt overskriften til samling i dag, som beredskapsvilje. Og for meg så beredskapsvilje noe mer enn bare forsvarsvilje. For forsvarsvilje assosierer de fleste av oss med forsvaret, med krig og i den øvre del av krisespekteret. I en totalforsvarsramme så blir forsvarsvilje også utvidet. Men fortsatt, når hele flokken, hele samfunnet skal forsvare seg, så det også i det øvre krisespekteret. Vi lever i dag i en situasjon hvor samfunnet vårt under stadig angrep, både ideologiske angrep gjennom sammensatte trusler som vil skille mellom folk og styresmakter. Vi ser en polarisert debatt som gir rom for andre til å påvirke opinion og påvirke oss. Og i det digitale rom så det både fremmede makter og organisasjoner og enkeltpersoner som vil oss vondt. Derfor lever vi i et begrepsapparat hvor beredskapsvilje noe som forankret i alle. Nå det to kommisjoner. Knut har presentert forsvarskommisjon som svarer ut statssikkerhetsbegrepet, mens totalberedskapskommisjon skal svare ut samfunnssikkerhetsbegrepene, altså de øvrige sektorer i staten, mens forsvar i en sektor. Det et formidabelt oppgave, et bredt spekter som starter med deg og meg, vår egen beredskap, til hvordan skal man ivareta den sivile befolkningen i krigsteater, eller når krig truer, utover den delen av sivilsamfunnet som støtter opp under forsvaret. Dette fører jo til at samfunnssikkerhet og statssikkerhet knyttes mye sterkere sammen. Knut nevnte den gråsonen imellom. Jeg mener gråsonen på en måte identifiserer bare noe som grått og udefinert. Derimot starter jo krigsforberedelsen i fred. Når fremmede makter ønsker å påvirke oss og samfunnet vårt og rive deler av samfunnet ned, uten at man endrer terskelen til krig, så må vi ha en helhetstenkning. Og det har beredskapskommisjonen, eller totalberedskapskommisjonen, behandlet ganske omgående og inngående. Fordi grunnberedskap, din og min beredskap, vår felles evne, både individ og fellesskapet i nasjonen Norge, at vi har en motstandsdyktighet, at vi robuste, at det biter ikke så lett på oss. Og dersom katastrofen eller krigen skulle ramme, så har vi altså personlig utholdenhet, og vi har utholdenhet som samfunn. Denne grunnberedskapen, dette befolkningsperspektivet, at beredskap bygges i folket, gjennom folket, og deretter opp
på kommune, regionalt nivå og sentralt. For uansett hva som skjer, så er det et par ting vi er helt sikre på. Og en av de tingene vi er sikre på, det er at det rammer minimum en kommune. Det rammer altså der hvor folk bor, og det er ingen forskjell om det du bor i Finnmark eller på Vestlandet. Og når vi nå ser altså alvor i dette, så har Forsvarskommisjon og vi brukt ganske mye tid, ikke minst for å navigere på samme kart. Nå er det alvor. Vi har en stor sikkerhetspolitisk krise. Vi har en krig i Europa som vil forandre vår sikkerhetsarkitektur i uoverskuelig framtid. Det rammer ikke bare krigen eller statssikkerheten. Det er ikke blitt satt bort på anbud til de som bærer grønn eller lyseblå eller mørkeblå uniform. Det rammer oss alle. Derfor må vi nå i tiden framover tenke helhetlig. Helhetstenkning tror jeg er den store utfordringen, slik at vi alle deltar i den beredskap som kreves, altså en samfunnsberedskap. Takk skal du ha. Da går vi raskt videre til de andre panelistene. Odd Jarl Borch, du er nok godt kjent i denne forsamlingen, professor i kriseledelse ved Nord Universitet og medlem av Totalberedskapskommisjonen. Nå er scenen er din. Vær så god. Gi han en applaus. Ja. De to kommisjonslederne har jo fått belyst noe av det utfordringsbildet vi står overfor, og aller mest da i det øvre krisespektret som vi har snakket om. Og dette med betydningen av at alle må med. Vi må klare å mobilisere hele samfunnet i den totale beredskapen eller i totalforsvaret. Som økonom så er jeg veldig opptatt av hvordan vi klarer å mobilisere en sektor som kanskje ikke har vært så mye fokusert på i beredskapsarbeidet, nemlig næringslivet. Vi opplevde det under pandemien, da hele samfunnet var i ferd med å gå i stå, så begynte man å tenke på, herregud, vi er så til de grader avhengig av næringsaktører, til det aller meste. Vi har jo både i den sivile beredskapen og ikke minst i forsvarssammenheng, outsourcet ganske mye av kritisk infrastruktur, av kritiske samfunnsfunksjoner til næringslivsaktører. Og spørsmålet er, har vi gjort oss for avhengig av et næringsliv uten at vi har tatt høyde for at disse må integreres mye tettere inn i det beredskapssystemet vi har bygd opp? Et eksempel, vi har etablert et sentralt totalforsvarsforum, som for å diskutere de store utfordringene knyttet til totalforsvaret. Ledes av FOH og DSB sammen, ikke en eneste næringslivsrepresentant er med. Vi opplever det her i begrepet sammensatte trusler. Når vi plutselig får en sprengning av en rørledning i denne plass, så begynner vi å tenke på hvor i all verden vi har 9000 kilometer med rørledning som er privat eid. Har vi tilstrekkelig beredskap? Har vi integrert olje- og gassektoren inn i beredskapskapasitetene og i beredskapstenkningen? Vi opplevde det også i Bergen Engines-saken, der man var i ferd med å selge ut arvesølve, kritiske bedrifter med alvorlig, svært stor betydning for vår forsvarskapasitet, og i siste liten klarte vi å stoppe det salget. Så her er en rekke områder der vi i realiteten har gjort oss til de grader avhengig av en del av en samfunnssektor som vi ikke kan være sikre på å klare å opprettholde de kritiske samfunnsfunksjonene og de kritiske infrastruktursleveransene som vi er veldig, veldig avhengig av. De disponerer over knappe ressurser som krever overordnede prioriteringer. De er sentrale brikker i forsvinningskjeden, inn i forsvaret, inn i de sivile beredskapsapparatet. Og de sitter selvfølgelig på en kritisk kompetanse,
som de vil ha store problemer med å rekruttere innenfor de ulike offentlige beredskapssystemene, inklusiv forsvaret. Så det også sånn at de representerer også eiere, ledere, ansatte, som vi også trenger å bygge på i en forsvarsevne, i en bygging av en forsvarsvilje. Så jeg tror vi må fremover få et mye bredere forståelsesramme knyttet til hva det vi skal mobilisere innenfor totalforsvaret. Vi må få med alle aktørene, også de sivile næringsretter, som er avhengig selvfølgelig av inntekter for å kunne få oppbygd en beredskap, for å kunne få en mobilisering rundt de her tingene. Vi må være villige til å betale næringslivet det de trenger for å kunne være med i hele dette store totalforsvaret. Takk. Tusen takk. Og da fortsetter vi med ekspertene våre i panelet. Bettina Slagnes kommer fra FFI, altså Forsvarets forskningsinstitutt. Hun er statsviter og doktorgradsstipendiat. Ja. Det hun gjør er rett og slett å forske på forsvarsvilje. Og i da et totalberedskapsperspektiv, så skulle jo tro at hele denne konferansen eller debatten var egentlig lavd rundt ditt tema. Du har fokus på personellsikkerhet, på innsiderisiko og på de demokratiske utfordringene, demokratiutvikling. Ordet ditt, vær så god. Hei, veldig hyggelig å være her i dag. Jeg jobber da på avdeling totalforsvar og tar en doktorgrad i statsvitenskap på Universitetet i Oslo, som ble sagt. Ved siden av det så ser jeg også litt på personellsikkerhet og innsiderisiko, men det skal jeg ikke snakke om i dag. Jeg fortsatt tidlig i doktorgradsløpet, og derfor gleder jeg meg til å få innspill fra dere i dag, fordi mange av dere har jo en rolle og en funksjon i samfunnet der dere daglig blir minnet på det ansvaret dere har. Og forsvarsvilje er antagelig en selvfølge for dere, og egentlig gammelt nytt. Men samtidig har krigen i Ukraina vekket en større allmenn interesse for forsvarsvilje, som strekker seg langt utenfor forsvarssektoren. Og noen spørsmål jeg har stilt meg er om forsvarsvilje er en selvfølge utenom forsvaret. Og hva betyr det egentlig for de aktørene som har en jobb der viktigheten av det kanskje ikke er like åpenbar? Jeg må bare ha en sånn huskeregel. Og derfor ønsker jeg å utvide perspektivet litt på hva forsvarsvilje egentlig er, og hvordan vi kan måle det. Så jeg har begynt med å se på hva som finnes av forskningslitteratur etter at Russland invaderte Krimhalvøya i 2014. Og grunnen til at jeg har gjort det er fordi at jeg hadde en forventning om at forskningslitteraturen skulle gjenspeile denne viktige sikkerhetspolitiske hendelsen, og at det skulle bli publisert forskning av høy kvalitet. Men det jeg fant var relativt lite forskning. Det som finnes av forskning er konsentrerer seg om befolkningens grad av vilje til å forsvare landet med voldelige eller ikke voldelige midler ved en ekstern trussel, og hva som eventuelt påvirker denne viljen eller motivasjonen. I tillegg så har det jo blitt forsket på risikovilje og motivasjon blant soldater i veldig lang tid.
Men jeg mener at denne, eller disse tilnærmingene litt mangelfulle, fordi, med tanke på totalforsvarskonseptet vårt, fordi vi overser jo viktige sivile beredskapsaktører i offentlig og privat sektor. Så jeg har en litt annen tilnærming til forsvarsvilje. Jeg ønsker å forstå det utifra disse aktørene. Og den forståelsen påvirker også hvordan jeg skal måle det. Så jeg ønsker å måle det blant politibetjenter og sivile kontraktører som har en avtale med forsvaret, og blant HV-personell. Og i tillegg så ønsker jeg å snakke med ledere i totalforsvaret, sånn at jeg også ikke bare har et perspektiv på forsvarsvilje ut fra et individnivå, men også på et organisatorisk nivå. Og det jeg håper å avdekke er om det noen indikasjoner på om det forskjeller mellom for eksempel sivile beredskapsaktører som jobber i offentlig sektor kontra privat sektor. Om det forskjeller mellom de som jobber i Nord-Norge og de som jobber på Østlandet. Eller for eksempel om det har noe å si om du har småbarn hjemme eller ikke. Og dette jo veldig vanskelige spørsmål å svare på, men etter min mening så det også veldig interessante spørsmål å se på. Så jeg vil egentlig bare avslutte med å si at vi trenger forskningsbaserte råd på hvilke tiltak som kan øke forsvarsviljen til alle disse aktørene som står bak og rundt i grønt. Og derfor mener jeg at dette forskningsprosjektet viktig. Tusen takk. Mange kjenner nok neste taler som politiker, både fylkestinget i Troms, også vararepresentant på Stortinget. Men her du som forbundsleder for Norges offisers- og spesialistforbund. Forbundet har altså 6400 medlemmer og en av de største arbeidstakerorganisasjonene i Forsvaret. Torbjørn Bongo, ordet ditt. Vær så god. Beredskapen kan aldri bli god nok. Men beredskapen må være god nok. Jeg skal gjenta det. Beredskapen kan aldri bli god nok, men den må være god nok. Ja, hva betyr da det? Jeg skal tegne et bilde hva jeg mener med det der. Og da skal jeg ta utgangspunkt i helsa vår, helsa deres. Og helsa til den enkelte. Og de fleste her antar jeg jo har innforstått med at det en del ting som viktig hvis man skal ha en god helse. Trening bra for helsa. Spise sunn mat, salat, riktig type fett. Ikke for mye av maten heller. Du skal balanseres, du skal ha nok søvn, du må ha et godt inneklima. Og for å gjøre det bittelitt vanskelig, så har vel også de fleste en idé om at god psykisk helse også påvirker den fysiske helsa. Dette regner med de fleste vet. Og så vet dere nok også det motsatte. Hva som litt dårlig for helsa vår. Ingen fysisk aktivitet, ikke så lurt. Usunn mat, fett, feil type fett. For mye mat, alkohol, ikke minst for mye alkohol, mye is og godteri, røyking, snus. Og så her, psykisk uhelse ikke bra for helse vår. Dette regner med at dere vet alle sammen, de fleste av dere. Og det jo neppe, jeg tror ikke det så mange, de færreste da, vil dø fort. Og de fleste skjønner jo da, da må vi balansere det her, av hensyn til helsa vår. Vi bør helst gjøre mye av det som bra, og begrense det som dårlig. Jeg med de fleste med. Det noen som har ramlet av? Hvor han som stiller spørsmålene til? Er du med? Planeres. Men samtidig, det hjelper ikke å være ekstrem. For de fleste kommer til å dø på et eller annet tidspunkt. Sånn, uansett. Så det nok, for vi nok enige også om at vi må ha en fornuftig balanse mellom det som sunt, og det som ikke fullt så sunt, men litt godt.
Så vi må gjøre noen avveininger, gjøre noen balanse, gjøre noen vurderinger. Derfor sier jeg, beredskapen kan aldri bli god nok. Vi vil aldri kunne forebygge absolutt alt. Men beredskapen må være god nok, sier jeg også. Så at ikke vi helst ikke dør for fort, vi bør helst passere 20-30, har vi fått det. Så når vi skal diskutere beredskap, så er det så diskuterer vi et komplisert spørsmål. Hvor skal balansen gå? Når har vi gjort nok for å ta vare på helsa vår? Så regner vi på samme måte som vi litt uenige hvor den balansen skal gå, også mellom det gode og det dårlige og alle de tingene der, og sunt fett og usunt fett, så vi kanskje også litt uenige når det kommer til hvor mye skal vi bruke av ressurser på beredskap. Så det første jeg skal kjenne er at det å diskutere beredskap, det er komplisert. Så, derfor bruker vi å plukke de beste til å gi svarene, for å si det sånn. Men, og da, men hvor, hva er da mitt budskap? NOF sitt budskap, LO sitt budskap. Hvor skal balansen gå? Det er ingen tvil om at vi mener i forhold til det Storberget, kommisjonen til Storberget, så har vi har vært for naiv, helt siden den kalde krigen. Vi har kuttet for mye, og vi må ha et bedre og et større forsvar. Og i forhold til kommisjonen som Sunde leder, totalberedskap, så på noen områder så tror jeg vi har relativt god beredskap i Norge. Mens på andre områder så har vi også vært temmelig naiv. Så, og det er ingen tvil om at de to kommisjonene henger ihop, både når vi snakker den sivile beredskapen, for da bidrar forsvaret, men også når vi snakker militærberedskapen, så bidrar samfunnet. Åpenbart påvirker de hverandre. Det er jo også litt interessant at ordet totalberedskap, det var faktisk NOF og NTL Forsvaret som annonserte det i en rapport etter prosjekt Forsvarslinjer i 2014. Så Harald, vi er litt medskyldige til at du har hatt litt å gjøre det siste drøye året. Men det er bra. Så konklusjonen min er at beredskapen i Norge på mange områder både kan og bør bli bedre. Og så skal jeg ta resten i debatten, men så skal jeg love både Harald og Storberget at vi skal gjøre det vanlig vi har, både i L og i NOF. Vi skal plage dere med de vanskelige spørsmålene i etterkant. Takk for oppmerksomheten så langt. Jeg var litt spent der, altså innledningsvis. Jeg følte liksom at livet mitt ble beskrevet en stund der. Jeg sier ikke hvilken del. Siste mann opp i panelet har bred operativ erfaring fra både TMB-en fra Forsvarets spesialstyrker. Han har mange deployeringer på Balkan, i hvert fall 5 til Afghanistan, hvis jeg har regnet riktig. I dag så er du sjef for styrkeproduksjon i HV, og ryktene sier at du faktisk har vært Emma for Harald Sunde. Så hvis det stemmer, så må du kline litt ekstra til i debatten etterpå, tenker jeg. Asbjørn Lysgaard, velkommen opp. Tusen takk, Malin, og tusen takk for at jeg får lov til å være her og representere heimerne. Norges beredskapsvilje. Vi er avhengige av at den beredskapen er bygd før vi trenger den. Og i det så må vi ha med oss ungdommen. Og det tror jeg er veldig godt stemt med det både Harald sier og det Knut sa i innledningen her. For hvis vi skal få til et styrket forsvar med en beredskap, så er ikke det gjort over dagen eller over natta. Så det er noe som må være klart, og som kommer til å få effekt om en 10-20 år. Men vi begynner med litt mer om heimevernet. Hva er egentlig heimevernet? Heimevernet er overalt. Både i by, hva er egentlig heimevernet? Heimevernet er 40 000. Heimevernet er overalt. Både i by. Hva er egentlig heimevernet? Heimevernet er overalt. Både i by og land.
Heimevernet 40 000 kampklare soldater. Heimevernet på kort tid klart innsats over hele landet. Heimevernet forsvarsvilje og forsvarsevne. Heimevernet også mennesker. Naboen din, kjæresten din, kollegaen din. Heimevernet deg og meg. Sammen skal vi forsvare hele Norge. Nå skal ikke Heimevernet forsvare Norge alene, men Heimevernet består av alle de som har vært inne og gjort en innsats for landet, og med det så har vi utarbeidet en strategi for utviklingen av Heimevernet frem mot 2030. I den strategien så fokuserer vi først og fremst på HV-soldaten, mennesket i det vi driver med. Vi skal fokusere på bruken av Heimevernet, og vi skal fokusere på vår totale beredskap, og i det så må vi arbeide sammen for å få på plass en bedre logistikk og etterforsyning av våre soldater. I det så ligger også viktigheten av det som vi kaller for direkteoverføring. Vi må få soldatene rett ifra førstegangstjenesten og inn i Heimevernet, sånn vi får brukt og fått med ungdommen vår når de er unge og får en forståelse for viktigheten av det arbeidet som vi sammen gjør for hele Forsvaret. På kartet så ser dere jo Heimevernet overalt alltid, fra nord til sør. Men det har skjedd en utrolig viktig endring de siste tiden, med at de grensene som har vært med Sverige og Finland tidligere, nå gradvis visker bort i forbindelse med nye NATO-medlemskap. Heimevernet fra Finnmark til Lindesnes, og det lokalt forankret, og det det som vår styrke, og som vi må bygge på videre. Vårt arbeid å få det vi har til å fungere, og det som ikke fungerer godt nok, skal vi få til å fungere bedre. Alle har fått med seg nyhetene nå, at nå det Heimevernet som trener ukrainere. Krigen i Ukraina har kommet tett på. Vi trener soldater i England, og vi trener de i Trøndelag. Dette gjør vi med frivillige folk fra vår struktur, blant de 40 000 kvinner og menn som stiller opp og har funnet sitt ansvar. Mange av de som har startet denne opptreningen sier også, dette det mest samfunnsnyttige jeg har gjort i hele min militære karriere. Krigen bringer også en del utfordringer, men krig bringer også nytenking, nytt materiell. Krig gjør utvikling og teknologisk utvikling mye raskere enn det vi driver med til daglig. Luftvern, panserbekjempelse og droner små eksempler på dette. Men heimevernssoldaten det viktigste i Heimevernet. Folket og det vi kaller områdestrukturen. Så jeg tror det som viktig å få en økning i antall vernepliktige for å fortsatt fylle den strukturen vi har med 40 000 kvinner og menn. Og gjennom det så går denne satsingen på ungdommen og få med oss ungdommen inn i fremtiden 2030 og 2040. Tusen takk. Tusen takk til dere. Da tar vi en kort pause på 5 minutter, og så rigger vi om scenen her. Så kommer vi til å ha en innledende debatt, og så åpner vi opp for spørsmål fra salen etterpå. Og da kan de som ønsker ordet tegne seg ved å vise det sånn, og så gir jeg dere ordet når vi kommer så langt. Da det pause, og så møtes vi tilbake om 5 minutter.
Ja, vi Harald Sunde må også opp I panelet. Der du, Harald. Ja, det bra. Supert. Da begynner vi, vi tilbake. Og da, Harald, har jeg lyst til å begynne med å spørre deg det samme spørsmålet som jeg stilte til den andre kommisjonslederen. Dere har byttet felt. Hvordan var det for generalen å gå inn I justisfeltet? Det mange som har stilt samme spørsmål, og noen påstod sågar at dette må være et arbeidsuhell. Men jeg må bare understreke det som Knut sa. Det ordet kommisjon jo en organisasjon som skal stå utenfor linjen og med kritisk blikk se inn I struktur. Og det tror jeg vi alle sammen har veldig godt av, og det sunt at det nye øyer som nettopp ser inn I disse strukturerne, for I substans så mye likt. Men nå må vi, som jeg sa innledningsvis, se det hele I helhet, og da trenger vi nye øyne som ser inn. Mm. Hva har du sett som har overrasket deg mest, eller som du ikke var forberedt på? Ja, det kanskje vår manglende evne til tverrsektoriell samordning. Vi har jo et silosystem hvor hver sektor, hver statsråd sitter på toppen, og så har vi hver våre sektorer som går vertikalt. Og det å finne altså samarbeidsstrukturer, de horisontale linjene på sentralt nivå. Vi har kommet et godt stykke på regionalt nivå, og nede på virkelighetens verden, på bakken der hvor folk bor og hvor kommunen der samordner man og samarbeider på det vi har. Men særlig på toppnoden, på strategisk eller på toppen, å finne gode samarbeidsstrukturer hvor vi kvalitetssikrer samarbeid I beredskapsområdene på tvers. Mm. Kåre Willoch, som ledet sårbarhetsutvalget, pekte jo nettopp på samme mangel, Og sårbarhetsutvalget de anbefalte I sin tid at man burde etablere et innenriksdepartement som nettopp kunne ta hånd om disse funksjonene. Det har det ikke blitt noe av. Jeg personlig tror ikke det kommer til å bli noe av med det første heller, fordi vårt system litt annerledes innrettet. Men derimot jeg veldig optimistisk på at det går an å lage gode strukturer og binde samfunnssikkerheten og statssikkerheten sammen på en langt, langt bedre måte. Panelet, skal vi begynne med det? Ikke sant? For nå trakk du opp hele organiseringsdebatten, Harald, og det en stor debatt. Når du sier at vi litt annerledes organisert I dette landet enn I andre land, så jo den største forskjellen at vi ikke har de overgripende strukturene som man har I andre land, som for eksempel innenriksdepartement eller et nasjonalt sikkerhetsråd, som de aller, aller fleste andre land har. Og sektorprinsippets forbannelse kan dere jo sikkert si ganske mye om. Hvordan skal vi organisere oss på statsnivå for å ta det først, for å få økt slagkraft? Hva kan vi gjøre? Vær så god. Man har jo gjort en del forsøk. Noen husker kanskje at Bokhari en stund var statssekretær på statsministerens kontor med ansvar. Justisministeren fikk et utvidet område og ble justis- og beredskapsminister. Så regjeringen har jo også prøvd, og man har sikkert prøvd også før. Det nok mange veier som kan løse problemet, men det som nok det grunnlaget at man må evne å snakke sammen, og man må ha mange nok møtepunkt internt I regjeringen, hvor beredskap tema. Og så handler det nok også om prioritering fra statsministeren og nedover, og at beredskap må gis tilstrekkelig oppmerksomhet, og statsministeren må etterspørre til alle sine statsråder, hva har du tenkt på datt. Så det sikkert flere veier til mål, til rom, men utfordringen at vi må ha fokus, og vi må ha fokus på beredskap, og vi må ha vilje til å finansiere beredskap. Mm. Og finansiering kommer vi tilbake til. Hva slags ulike løsninger har dere sett på I utvalget, Harald?
Ja, jeg må være litt forsiktig og være for konkret, for jeg har lovet justisministeren at hun skal få svarene først. Men det jeg kan love, det at kommisjonen har gått grundig inn i problemstillingen tverrsektorielt samarbeid på alle nivåer, sentralt, regionalt og lokalt. Og vi kommer til å gi, tror jeg, ganske kraftfulle råd på alle de tre nivåene. Og vi kommer til å være helt spesifikke på sentralt nivå hvilke mekanismer vi anbefaler innføres for å få en mer robust, helhetlig beredskapssystem og en mekanisme som kan sikre tverrsektoriell både prioritering og samvirke. Mm. Bork, professor i krisehåndtering. Ja, jeg tror det viktig å tenke altså, dette med samordning, at det skal skje på alle nivåer. Også på regjerings- og inn mot, regjeringsnivå og inn mot Stortinget. Og i pandemien så vi jo at vi var ikke helt godt organisert, heller ikke på regjeringsnivå, der man måtte ha et regjeringens koronautvalg for å få det hele til å bli sydd ihop. Og det der, mangel på samordnende apparat, det er definitivt tydelig på nasjonalt nivå. Faktum jo at vi er jo blitt ganske gode på regionalt nivå på å tenke blant annet gjennom statsforvalter og gjennom lokal redningsledelse, på denne samordningsdimensjonen, og har da institusjonelle rammeverk for det, inklusiv hvordan forsvaret skal integreres inn i koordineringsstrukturen. Vi sliter jo litt på kommunenivå, og jeg tror det er kjempeviktig at vi bringer inn forsvaret og næringslivet inn i de kommunale beredskapsrådene og får det til å fungere på en skikkelig måte i alle kommuner. Så det har vært viktig å få en belysning på det her. Jeg er ganske sikker på at vi nå får en god debatt i begge kommisjonene på denne her, som et bra grunnlag for å ta politiske beslutninger. Men det krever da også at dette sektorprinsippet blir diskutert i større grad, og at samvirkedimensjonen kommer inn. Og vi hørte fra tidligere i dag på debatten på seminarene på universitetet om dette med fleksibilitetsprinsippet, som jo andre land har brakt inn. Det fleksibilitet og samvirkeprinsippet, fleksibilitetsprinsippet og samvirkeprinsippet må vi tenke mer gjennom. Mm. Bettina, hvilken innvirkning har organisering på forsvarsviljen, tenker du? Det er et godt spørsmål. Det er det jeg håper å finne ut av, da. Så jeg kan vel egentlig bare snakke om hvilke forventninger jeg har. Men jeg har i hvert fall en forventning om at vi ikke har god nok rolleforståelse og gjensidige forventninger til hverandre mellom organisasjonene. Så jeg håper jo få litt mer input der da, når jeg får snakket med ledere etter hvert. Så jeg skal ha noen fokusgrupper. Ja, så jeg har jo, det er jo ikke min personlige mening, men det er i hvert fall hva litteraturen kanskje gir meg noen forventninger om, og så må jeg teste om det stemmer eller ikke. Så ja, håper jeg at det kan komme litt nærmere sannheten da. Litt nærmere sannheten, Asbjørn. Hva skal til for at HV får en optimal organisering på overordnet nivå, tenker du? Det er jo ikke noe tvil om at den strukturen vi har i dag er underfinansiert. Og det er noe som vi må ha med oss befolkningen til å kunne si noe om, hvis vi ønsker et fortsatt sterkt heimevern med den strukturen vi har i dag. Så der er litt uenig med det Storberget sier. Det må penger på bordet for å kunne etablere beredskap, for å fylle lagre og for å etablere strukturer med våpen, ammunisjon, mat og det som kreves. Og så er det vår jobb å sørge for at dette her blir satt i et system der forsvarsviljen fortsatt skal være gjeldende og bra. Men med det sagt, det er utrolig mye av det vi har som fungerer bra, og vi stiller klar med det vi har, og det er jo sånn det må være i hele totalforsvaret. De ressursene vi har, de må være tilgjengelige, og så kan vi ønske å drømme om nye både kapasiteter og kapabiliteter,
Men det tar tid å etablere noe, og så går det veldig fort å rive ting ned. Det ikke mange år siden heimevernet var 80 000 stykker. Det tror jeg ikke vi trenger å være nå I dag, men at vi har nok til å understøtte resten av totalforsvaret og befolkningen, det utrolig viktigere for å klare å opprettholde de demokratiske verdiene som vi har bygd landet vårt på siden 45. Hvor mange dere I dag? Nå vi 40.500. Det ble besluttet at vi fikk 500 ekstra. Men jeg tror vi kan si 40.000 fortsatt, for det mye lettere å huske. Da vi egentlig over I finansiering. Fordi hovedtesen her, eller hovedspørsmålet I kveld, jo vi villige til å betale prisen for forsvarsevne? Og hva det... Her må dere som publikum nå melde dere etterpå. Bare gi meg et tegn når dere vil ha ordet. Hva tenker du om det? Det finansiering? Det organisering? Det begge deler? Hvor mye må på bordet? Det må nok ganske mye penger på bordet. Først og fremst for å fikse det som må fikses I forsvaret. Så det... Og hva det som må fikses da, når du sier det sånn? Vi må begynne med å tette de hullene vi har. Ammunisjon, vedlikehold, reservedeler, uniformer, bla, bla, bla. Det det hullet. Og det var også det FFI pekte på. Så det ganske mye penger som der. Men, og jeg tror nok også litt usikker på Harald sin kommisjon, for den treffer jo relativt bredt hvor skal de pengene puttes. Det må nok puttes på ganske mange områder. Men det jeg ønsker meg, det håper begge kommisjonene gir, det realistiske beskrivelser av både status, utfordringer og hva som må til for å på en måte løse de utfordringene. For det først, for det skal vi få bevilgninger til det området her, bevilgninger til beredskap, så krever det altså både, kall det en sånn situasjonsforståelse, en form for kriseforståelse I befolkningen, som tilsier at det riktig å gjøre det. Så det mitt viktigste ønske her til kommisjonen, det at de gir realistiske beskrivelser, så at vi får en debatt når vi skal diskutere penger, som på en måte bygger på hva vi faktisk står overfor. Samtidig det en kontinuerlig utfordring, for den aller beste beredskapen jo den du aldri får bruk for. Og dermed som bidrar til å forebygge at ting skjer. Så det jo bestandig også dilemma I en beredskapsdebatt. Harald, Knut trakk opp at I en olje, litt sånn oljedopa økonomi som vi har, så det lett å tenke at vi kan bevilge oss ut av dette. Men det jeg hører deg si med all tydelighet at ja, penger, men dette handler om veldig mye annet enn det. Det handler om strukturer, det handler om innhold, det handler om samvirke. Hva tenker du rundt dette? Ja, I bunnen så det jo slik at du får ikke mer forsvar enn det du betaler for. Så forsvarsbevilgningene må styrkes, og så må det organiseres, og så må det være midler som relevante og effektive. Total beredskapskommisjon, vi satte på en måte en tabloid overskrift når vi startet arbeidet, og det var at anbefalingene skal være realistiske og gjennomførbare. At det skal være innenfor... realistiske både rammer, og så må vi klemme litt til. Fordi norsk prioritering har jo nå I lang tid vært og gitt mer penger til noen, uten å redusere andre steder. Prioritering jo å prioritere et område du satser, og så lenge statsfinansene på en måte stabile, så må du redusere et annet sted. Unntagen på ett område, og det var etter den kalde krigen, da tok man ut det vi kaller for fredsdividenden. Vi tok ut reduserte forsvaret betydelig, og det var jo en politisk avgjørelse, for å bruke de pengene på noe annet. Og hvis vi nå summerer hva vi har tatt ut I kroner og øre I fredsdividend I det norske forsvaret, så summeres det opp til rundt 1000 milliarder kroner siden den kalde krigen tok slutt. Skal vi opp igjen I den alvorlige sikkerhetspolitiske situasjonen vi I dag befinner oss I,
så ikke jeg I tvil om at vi nødt til å finansiere det forsvaret som nødvendig. Og da må det penger til. Og det betyr for befolkningen at de må forstå at dette en investering I vår egen sikkerhet. Befolkningen må være villig, politikerne til å være villig til å ta noen alvorlige prioriteringer for vår egen sikkerhet. Og der må jeg jo si at jeg deler Knut Storbergets litt sånn skuffende oppfatning om at denne alvorspreg I Norge ikke særlig fremhevet I forhold til våre naboland som Finland og Sverige som et eksempel. Når Sverige I den sikkerhetspolitiske situasjonen tar denne 180-graderssvingen og går fra en forsvars- og sikkerhetspolitikk som har holdt de utenfor to store kriger. Når alvoret nå tynger så stort at de endrer sin sikkerhetspolitiske tenkning og søker medlemskap I NATO, så betyr det at svenskene forstår alvoret I situasjonen. Jeg litt usikker på om vi I Norge har samme virkelighetsforståelse og derigjennom en så forankret beredskapsvilje som vi gjerne skulle tenke oss. En helt vesentlig problemstilling her jo ikke bare å få mer penger på bordet som dere tar utgangspunkt I, men det handler jo om hva det vi skal bruke penger på. Og når du sier tette hull, så får jeg et sånt bilde av at her skal vi reparere det gamle forsvaret. Mens det trusselbildet vi står overfor jo helt annerledes. Klarer vi å ta skrittet over mot å sikre oss mot de nye truslene? Det liksom et spørsmål. Og dette beitet jeg må jo som leder for Norges største kvinneorganisasjon si at dette jo et felt med mange konservative menn. Og har vi helt tatt innover oss de nye utfordringene vi står overfor med hybride trusler, sammensatte trusler, manipulasjon, altså hvordan skal vi forholde oss til dette? Hva tenker du, Bork? Ja, det jo på å si, innforstått med at vi må tenke krigsfare, vi må tenke avskrekking, vi må tenke oppfyllelse av våre forpliktelser som allierte innenfor NATO-systemet. Og det betyr selvfølgelig at vi må følge opp det Harald og Bongo sier når det gjelder å sikre økte ressurser innenfor over krigsevne. Men ser vi nå på krisespektret og det som sannsynlige krisescenario oppi det her, det hele, så det sånn at det den sivile beredskapen som må ta det meste av ansvaret på de krisene som vi ser som overhengende, om man skal si det sånn. Det betyr at vi må tenke veldig mye sømløse overganger mellom den kapasiteten vi bygger opp innenfor det militære systemet og den sivile beredskapen. Og der tror jeg vi må rett og slett være kategorisk I forhold til de ressursene som skal bygges opp I forsvaret. De må ha den nødvendige fleksibilitet til å kunne, også både organisatorisk, personellmessig og utstyrsmessig, til å kunne operere inn I, som støtte I totalforsvaret fra inn mot den sivile beredskapen. Og der må vi jobbe ganske systematisk med å sikre de delene av forsvaret som skal ha en særlig rolle innenfor for den sivile beredskapen. Heimevernet spiller selvfølgelig en kjempeviktig rolle I dette her. Innenfor selvfølgelig vakthold og objektsikring og grensevern og så videre, men vi snakker jo om etterretning, vi snakker om sanitet, vi snakker om en lang rekke områder der heimevernet til stede overalt og kan backe opp fra den minste kommunen opp til det øverste nasjonale beskyttelsesbehovet vi har, eller beredskapsbehovet vi har. Takk. Da, jeg tror jeg har pådratt meg replikker ved spørsmålstillingen. Vær så god. Ja, du utfordrer spør. Skal vi tette hull, eller skal vi ta ny utfordring? Da mitt svar, det ikke enten eller, på flere måter, det både og. Fordi at når vi har kjøpt nytt artilleri, og det flunker nytt, så må vi ha nok ammunisjon til at vi kan sende den ut I krigen. Hvis ikke, så står den bare der for å ha mål for noe annet. Så det var både og. Og samtidig så skal vi tenke på de digitale trusler, påvirkningsoperasjoner og alt det der.
Men så det også det det tredje både og. Det det at vi må også tenke en annen beredskap. For det klart, i det øyeblikket vi går tom for mat i Nord-Norge på grunn av en krigssituasjon, så får vi fort brått en sivilbefolkning som blir ganske vanskelig å håndtere. Og så kan det rokke med hele viljen i forhold til om vi skal fortsette den krigen, eller om vi skal bare gi oss og sørge for at vi får mat. Så det skjer, ingen av de her beredskapsdebattene er enten eller. Så oftest er det både og. Harald, du ville også kommentere. Ja, samme poeng. Jeg startet med det innledningsvis. Vi må tenke helhetlig. Det er ikke enten eller. Det er altså hele samfunnet. Det er alle oss i flokken. Noen bærer uniform, andre sivile. Vi må se dette i helheten. Og så det komplekst. Og det lett å være populist og si at ja, alt blir mye bedre, alt blir nytt, så vi kan ikke tenke på alt det gamle. Jeg bare minner om de bildene vi nå ser fra krigen i Ukraina. Hadde det vært i sort-hvit, så ville vi trodd det var fra første og annen verdenskrig. I Donbass så graver de seg ned i skyttegraver og ligger der som i første verdenskrig. Og de venter på vår offensiven, og den farlig nær det våre foreldre opplevde altså i annen verdenskrig. Så vi må ikke drømme om ting vi ikke har. For når det smeller, så må vi kjempe det med de midlene vi også har. Bettina, tenker vi for tradisjonelt rundt forsvarsvilje? Ja, jeg mener egentlig det. Forklar det. Det meningsmålingene undersøker, og det som av internasjonal litteratur, etter mitt syn stiller kanskje litt for ledende spørsmål. Så respondentene får spørsmål hvor de spør om de villige til å kjempe ved en nasjonal eller en versjon av landet deres. Jeg tror de aller fleste tilbøyelige til å si ja på det spørsmålet. Men hvis man nyanserer spørsmålet litt mer da, og kanskje også presenterer et scenario hvor det i stand til å se for seg situasjonen. Og man kanskje blir stilt spørsmål som vil du møtte opp på jobb hvis ikke du ble betalt de neste månedene? Har du barn? Hvor gamle de? Vil du møtte opp på jobb da? Selv om du har en arbeidskontrakt, men den kan du si opp. Så jeg vet, vi har jo beredskapsavtaler og sånne ting, men vi har ingen måte å straffe de som stille sivile kontraktører for krigsrett, for eksempel, hvis ikke de stiller opp på jobb. Så jeg tror vi må, flere enn meg må forske på det, og vi må tørre å tenke litt nytt på hvordan vi skal måle det, og få litt bedre serverdesign, rett og slett. Asbjørn. I Ukraina nå, så vi jo nå i en situasjon hvor vi følger krigshandlingene nærmest time for time. Folk i Norge kan navne på småsteder og byer i Ukraina. Og vi ser jo betydningen av å mobilisere lokalt for å vinne krigen. Og vi ser hver eneste dag eksempler på forsvarsvilje. Hva tenker du vi skal ta med oss fra krigen i Ukraina? For det første så det jo ingen av oss som forstår det de utsatt for der borte. Det død og elendighet, og enten har du vært med på det, eller så har du ikke vært med på det. Det kommer for langt unna. Men det som sikkert at forskning, sånn som det Bettina legger opp til, og det å skape forutsetninger hos ungdommen vår og finne ut hva de vil, eksponere en større del av befolkningen for beredskap, samfunnssikkerhet, førstegangstjeneste som jeg var inne på i innledningen, det vil jo danne et grunnlag for en bedre forståelse i hele befolkningen vår for det som skjer. Og det som skjer i Ukraina nå, det jo en gedigen logistikkoperasjon. Og for vårt forsvar så må jo da logistikken vår være så militær som nødvendig og så sivil som mulig. For det hele Norge som skal forsvare landet vårt og sørge for at alle får det de trenger fra nord til sør. Så dette her ekstremt komplekst, men vi nødt til å bygge beredskap nå for å være klare. Når vi ser på antall granater som brukes i Ukraina, så bruker de opp
vår beholdning I løpet av noen dager, og de bruker opp det antallet granater vi produserer I Vesten I løpet av et år, I løpet av for eksempel en måned. Så det en størrelse på dette her som vi ikke kjent med tidligere. Så var jeg på et foredrag og en paneldebatt tidligere her, der hvor en av debattantene, Terje Brøgaard, tok opp dette med forsvarsviljen. Og forsvarsviljen vår, den synkende så lenge vi ikke har med oss hele befolkningen. Hvit mann 50 år, det ikke forsvarsvilje, det bare noen få. Vi må ha med alle sammen, og det noe av det viktigste her. Og det mye ungdom som vi nødt til å få med oss for å skape forståelsen, slik at vi klare om en 10 års tid. Mm. Nå, før vi slipper til fra salen, svar kort alle sammen på hva dere mener det viktigste for å bevare og øke forsvarsviljen I landet vårt. Asbjørn. Vi må fortsette med å videreutvikle teknologi, og vi må fylle opp lagrene våre. Bettina? Vi må prøve å forstå det enda bedre. Ja. Vi må jobbe med ungdommen og få dem inn I en forståelse av både egen beredskap og samfunnets sikkerhet. Harald? Ja, det å kommunisere med folket, noe av det samme som Odd Jarl her peker på. Vi må investere I ungdommen I forståelse over det systemet vi har og den virkeligheten vi lever I. En realistisk virkelighetsbeskrivelse som tegner bilder av at dette en reelle utfordring vi står overfor, og som vi må hensyn ta, og som vi har en plan for. Og så har jeg fremdeles tro på at den norske befolkningen kommer til å utvise viljen når det blir påkrevet. Da har vi tre spørsmål fra salen. Oi, her har vi har en hel haug. Og det betyr at da vi begynner bakerst med Terje, og så stiller dere spørsmålene, og så samler vi opp. Takk for det. Terje Brøgaard, jeg jobber til daglig på Reitan, Forsvarsoperative hovedkvarter. Takk for veldig interessante punkt I dag. Jeg jo litt sånn av natur interessert I forsvarsvilje, og hvordan det henger også sammen med evne. Og kanskje spørsmålet går litt til heimevernet som struktur, som liksom kjernen, størrelsen, volumet av det vi har når det gjelder den militære forsvarsviljen. Samtidig så har vi gjort dem, eller dere, den uretten at vi har finansiert det såpass litt at dere trener bare noen dager I året. Jeg var studieleder I USA, og hadde reservister på skole der. De trente 4 uker hver sommer, og en helg hver måned. Så med litt mer penger, hvor mye mer kampkraft og evne kunne vi fått ut av for eksempel heimevernet, men også det øvrige forsvaret og totalforsvarsaktørene, hvis vi hadde villig satse på det, under motto at en amatør I sjakk kommer aldri til å slå Magnus Carlsen, uansett hvor mye vilje han har. Takk. Tusen takk. Da det Bertil, og du ved siden av Bertil. Ja. Nå får du mikrofon. Mikrofon også. Ja, nå har jeg fått lov å tømpe meg allerede, men så jeg ferdig med det verste. Men det jeg tenkte å skulle spørre, eller lure på, altså I 1940 så satte vi verdensrekord I udugelighet. Og I tillegg så hadde vi fikk vi demonstrert totalforsvaret Finnmark Troms som støttet opp om general Fleischer når han gjenerobret Narvik. Historien gjentar seg ikke, men vi kan lære av den. Og det kan jo være noe til vår doktorstipendiant her. Du må være kort. Ja, for eksempel så I Tromsø ble radioen brukt til å føre krig. I Oslo spilte de grammofonmusikk. Så lurer jeg også på dette med Når det snakk om krig, så det snakk om lederskap. Og da nøtter det ikke å ha en tåkefyrste I Oslo. Da må noen slå I bordet og si at du sjef, og du NK, hent ved. Det skjedde på Harangervidda. Så lurer jeg også på, hva med HV? Dere har jo selvfølgelig aldersgrense.
Men det også en del av det nye paradigmet, at en 60-åring han like sprek og frisk som en 20-åring. Nu blir jeg 75 på mandag, så... Gratulerer med dagen. Ja, takk for det. Ja. Men jeg fortsatt, så jeg klarer ikke å forestille meg å bli gammel. Så det må være noe å hente oss de litt eldre, det mener jeg. Vet du hva, Bertil? Nå har du hatt et kinderegg av et spørsmål, så nå det, har jeg notert 4 spørsmål, ja. Men han ved siden av deg vil veldig gjerne stille et spørsmål. En idé. Du har en idé. Det nemlig å begynne å gjenta filmavisen. Tusen takk. Gi den til han ved siden av deg. Takk. Nei, det Kjell Utnes. Takker for mange interessante opplysninger. Jeg har ikke noe spørsmål. Jeg har løsningen. Storberget stilte retorisk innledning her og sier at vi må ikke se på hvilket forsvar vi skal ha, eller totalforsvar, totalt, alt det her, i morgen, men om 5, 10, 15 år. Og svar på det urenkelt. Vi ga svar på den 9. april. Aldri mer. Aldri mer. Hvis du forstod da at vi kun ikke, som en liten nasjon, stod alene. Så løsningen ganske enkelt. Gå inn i internasjonale, frivillige, demokratiske organisasjoner, fullt og helt. Slutt å være en gammel gnier som vil være med, men ikke ta noe belastning. Gå fullt og helt inn i NATO, gå fullt og helt inn i EU, og derigjennom tar du totalforsvar, cyberforsvar, forsvaret som sådan, og ikke minst det som kommer, kunstig intelligens. Du må samarbeide med disse, og da samarbeide sammen med, så vil du utdanne og få et totalforsvar, som også kommer Norge til gode. Nei, nå glemte jeg mikrofonen. Ja, ja, ja. Løsningen var god. Ja. På rad rett ved siden av deg der, ja. Øyvind Hansen, Bodø Forsvarsforening. Vi har merket oss at Russland ute og tråler langs kysten og sjekker oss opp. Mitt spørsmål vel til HV. Har man tenkt oss å starte opp sjøheimevern igjen, slik noen ønsker? Takk. Du kan gi mikrofonen til han som sitter foran deg. Foran deg. Der, ja. Hallo, hallo. William. Kjapt spørsmål. Harald, du nevnt fredsdividenden som ble tatt ut etter 2. verdenskrig. Hvordan kan vi forsikre oss at den ikke blir tatt ut på nytt? Ja. Og da, Maybritt... Takk. Det litt skummelt å komme etter noen som har presentert løsninger, men jeg tar sjansen likevel. Jeg jobbet da i Norske Kvinners Sanitetsforening, og jeg veldig glad for at både helhet og sektorprinsippet, og ikke minst forsvarsvilje, har blitt trekt frem. Sanitetskvinner ble stiftet i 1896 som en beredskapsorganisasjon, og hvem skulle tro at det første som ble samlet inn penger til, det var forsvarsmateriell, militært utstyr. Vi et veldig godt eksempel på lokal på forsvarsvilje. Vi en beredskapsorganisasjon som har hatt 20% økning av beredskapsfrivillige bare de siste 2 årene. Og så vil jeg rette en takk til kommunene. Vi har, det fungerer veldig godt. Det sømløst, synes jeg, i ganske mange kommuner. Det vi veldig glad for. Våre beredskapsfrivillige samarbeider godt. Fungerer godt også på regionalt plan, stort sett. Og så det nasjonale. Når vi i møte med helsedepartementet, så blir vi møtt med et veldig fint, stor anerkjennelse. Litt lite helse, kanskje de besluses til justis. Så vi i forsvarsdepartementet, der blir vi møtt med at, ja, anerkjennelse, fint at de eksisterer, men kanskje det mer på justisfeltet de burde vært. Så vi i justisdepartementet, der blir vi møtt med at, ja, veldig fint, bra innsats, kanskje litt lite justis, litt for lite søk og redning. Så organisasjoner som blant annet oss, som nesten overalt alltid, feller mellom
alle stoler. Vi er vant til å få stort takk om det er leteaksjoner I Hammerfest eller Skred I Lyngen, Gjerdrum. Det hjelper litt lite. Så jeg håper at begge kommisjonene tar opp I seg det med frivillige organisasjoners rolle og sektorprinsippet. Og jeg vet ikke om du kan si noe om det, men vi gleder oss I hvert fall veldig. Da har jeg ikke registrert... Jo, helt bakerst der det spørsmål. Sånn å tegne seg fint. Hilde Nystad. Jeg har med å satse på ungdommen. Ungdommen må med. Storberget sa 80% av den oppvoksende slekt kommer ikke I kontakt med forsvaret I det hele tatt. Hvordan vurderer panelet det for beredskapsvilje, forsvarsvilje og til syvende og sist forsvarsevne når en så stor del av den oppvoksende slekt ikke blir kjent med den spissen? Takk. Tusen takk for veldig mange og gode spørsmål. Panelet, dette har gått til mange I panelet, så vi begynner med deg. Og så må du svare veldig kort. Skal du begynne med andre siden? Vil du begynne med andre siden? Ja. Du skal slutte appellen, du? Ja, ja. Nei, det får du ikke. Nå, okay, da, jeg skal, her det jeg som bestemmer, så okay, det din tur nå. Jeg skal bare ta to av dem. Jeg tar det siste, Hilde Nystad. Jeg registrerte jo at Storberget lufta, tenkte litt høyt rundt det med verneplikt og en kort innføring I beredskap og litt sånne der ting. Jeg spent på hva han legger frem, eller hva de kommer til å legge frem, og om det noe som kan følges opp. Personlig så tenker jeg det kan være en spennende tanke. Så til han som hadde fasit. Og der jeg god å stille noen kontrollspørsmål. Altså, selvsagt jeg enig I NATO, EU og alt sånne der ting. Jeg rakker ikke med det. Men to kontrollspørsmål. Hva hvis NATO kollapser? På et eller annet tidspunkt. Fordi at amerikanerne for eksempel får fokus østover, og så skjer det noe her. Eller et annet, hva hvis? Hva hvis russerne begynner å borre etter olje I fiskevernsonen ved Svalbard? Vi da sikre på at EU og andre stiller seg lojalt opp mot oss I den maktkampen som da oppstår? Kina. Eller Kina kommer og begynner å borre olje. Så du hadde sikkert en fasit, jeg helt enig, men det mange hva hvis, og bottom line på den hva hvis, Vi må ha en basis av egne kapasiteter som vi kan stole helt og fullt på. Vi må ikke gjøre oss avhengig av landet. Så la den ta resten. Harald, slutt. Kommentar. Ja, et til freds, spørsmål om fredsdividenden. Det jo, forsvarssektoren den eneste sektoren som det blitt kraftig nedprioritert etter den kalde krigens slutt. Og det man har tatt ut altså fra 1991 I størrelseorden 1000 milliarder kroner til nå. Jeg håper jo inderlig at hele samfunnet følger med og ser at det ikke bare krigen I Ukraina, men hele den sikkerhetspolitiske verden rundt oss I sterk endring. Det krig I Europa som har endret sikkerhetsarkitekturen, men vi står også overfor en fare for global regionalisering og stormaktsrivalisering, som gjør at alle disse komplekse og lange handelsveiene og tilgang til råstoffer slettes ikke så sikkert som før. Og da må vi ha en sann og troverdig kommunikasjon og informasjon I landet vårt. Til enkle spørsmål fra sanitetskvinnene peker på to områder som dypt, seriøst og dypt behandlet I total beredskapskommisjon. Jeg skal ikke komme med anbefalingen, men det to områder som både gir oss beredskapsevne, som gir oss beredskapsvilje, og som gir oss beredskapskapasiteter. Og det den uerstattelige verdiskapning som frivillighet gjør I landet. Og frivilligheten under press, fordi det koster samfunnet, og det kanskje på tide at det offentlige også reviderer en del av kriteriene for å sikre at frivilligheten har vekst og levevilkår. Et enkelt tiltak hadde jo vært å invitere frivilligheten inn på like fot med det offentlige. Likeledes poenget som Odd Jarl pekte på her, næringslivet, de fleste av oss altså I privat næring.
Og jeg sikker på at de som jobber i privat næring like glad i landet sitt som en hvilken som helst HV-soldat eller militær eller politi. Og hvis næringslivet med de ressurser vi allerede har kan organisatorisk bringes inn i et likeverdig samarbeid innenfor beredskapsområdet, så tror jeg de som ansatte i næringslivet like stolte som oss andre for å delta i en felles anstrengelse for landet. Det to grep som jeg tror viktige. Åh, det hørtes ut som en sånn anbefaling som vi kommer til å ramme inn. Bark. Jeg tror det viktig det som sies her om de frivillige organisasjonene sin rolle som har vi på en måte har tatt som en selvfølge, men som langt fra det. De spiller en utrolig viktig rolle, ikke minst i den lokale beredskapen og opp mot kommuner og den lokale redningstjenesten og så videre og så videre. Det som vi også må ta innover oss at disse organisasjonene spiller en kjempeviktig rolle i å rekruttere inn i beredskapen. Altså få inn ungdom, få inn innvandrergrupper, få inn alle deler av samfunnet inn i en tenkning og en jobbing rundt beredskap. Og de ressursene der vil igjen ikke sant, kunne tas videre inn i andre sektorer, for eksempel som et rekrutteringsgrunnlag for Heimevernet. Til Bertil og det han sier om lederskap og som representant for utdanningsverden så det selvfølgelig veldig viktig å tenke hva slags type ledere trenger vi nå inn i fremtidens totalforsvar. Og det vi jo ser konturene av at vi trenger å utvikle ledere som har en evne til å kunne fungere helt sømløst mellom sivil og militær beredskap. Vi må trene ledere innenfor samvirke i bredt. Og det gjør at vi rett og slett må ha en mye tettere samarbeid mellom forsvarets profesjonsutdanning og din sivile universitets- og høyskoleutdanning. Dette vi bare i starten på, og vi må jobbe mye, mye mer med å få dette systemet til å fungere også mer og mer sømløst. Vi ser en kjempeinteresse nå fra forsvaret, sine ledere på å ta sivil utdanning. Men vi har ikke kapasitet til å rett og slett ta unna for den interessen. Så en samordnet utvikling av den utdanningskapasiteten og en forening av de lærerressurser vi har i både sivil og militær beredskaps- eller lederutdanning er kjempeviktig fram. Bettina? Ja, jeg ble litt usikker på om noen av spørsmålene gjaldt. Du kan få en kort avsluttende kommentar. Ja, da det vel å repetere litt det jeg har sagt tidligere i dag, men jeg tror vi må tørre å tenke nytt og ikke ta for gitt at folk kommer til å stille opp. Og ikke behandle forsvarsvilje som et ja-nei-spørsmål, men prøve å nyansere det litt mer. Hva vil det si å være motivert til å bidra til fellesskapet? Det kan være en skala. Samme med risikovilje. Hvordan endrer motivasjon og risikoviljen seg fra den første dagen til når det har gått et år? Hvordan endrer det seg om du jobber i hvilken sektor du jobber i? Hvordan du har det på arbeidsplassen din? Hvis situasjonen veldig uoversiktlig? Alle disse tingene spiller inn, så jeg tror vi må slutte å snakke om forsvarsvilje som et spørsmål om folk kommer til å stille opp eller ikke, men hvorfor de stiller opp og hva som skal til for at de yter sitt beste hele tiden. Og da, Asbjørn, gikk altså sluttkommentaren, sluttappellen til deg, og du hadde mange spørsmål, og vi har nesten brukt opp tida vår, men ordet er ditt. Hvis jeg får bruke en 10-15 minutter nå på slutten, så blir det her bra det. Men jeg skal prøve å svare kjapt ut noen av de som kommer, og så får vi helt ta en runde etterpå. Men til Terje først da, så i fjor så fikk Heimevernet en tilleggsfinansiering på 300 millioner kroner. De pengene klarte vi å bruke opp, det var ikke noe problem. Så en struktur for Heimevernet der vi øker med i hvert fall 500 for å trene 6 dager for soldater og 9 for befal, som Stortinget har besluttet at vi skal gjøre med 80% av strukturen.
Det skal vi I hvert fall klare å få brukt opp. Sjefene våre, de superdyktige. Vi skal stille opp og arbeide for de og dra ting sammen. Slik at det ingen fyrster noen steder, det ledere. Heimerne har 44 og 55 år for soldater og befal. Det kan vi se på om vi kan øke til 60. Det krever store beslutninger fra politikerne våre for å gjøre den endringen. Men det mye viktigere å direkte overføre unge soldater så at de får forståelsen for det vi driver med. Så direkte overføring. Øyvind, spørsmålet I forhold til sjøheimeren. Heimerne kommer ikke til å reetablere noe sjøheimeren. Sjøforsvaret må ta en større ansvar for sin rolle. Dersom Storberget og Co. kommer opp med at det penger til å reetablere sjøheim eller satse I zonen, så vil jo det bli positivt tatt imot. Men det ikke noe som vi kan ta tak I nå. Vi har veldig mange andre utfordringer vi må gå på I forkant av det. Avslutningsvis så tenker jeg at jeg adresserer deg, Hilde, I forhold til dette her med antall prosent og førstegangstjeneste. Vi nok ikke, det på 85%. Cirka 9000 av årskullene våre på 60000 gjennomfører førstegangstjenesten. Der det allerede noen tanker om å øke dette her fra 9 til 12 og kanskje til 15000, som vil være realistisk å få til når logistikkunderstøttelsen og forsyningene både på materiell, PBU og våpen på plass. Og helt avslutningsvis da, etter 4 år på Forsvarets høyskole som hovedlærer I militærstrategi, så vil jeg si at det utrolig klokt, og det aldri galt å satse på utdanning, og spesielt I samråd med det sivile, der ledelse, økonomi og logistikk må settes I fokus for ledere I forsvaret for å kunne understøtte helheten I totalforsvaret. Det var en nydelig sluttappell. Tusen takk til panelet vårt. Tusen takk til dere. Vel hjemme.